Grovid! Ja, och så kom då den om inte världen då. Och så blev det ju sånt. Ja, åh, så koselig. Vi är en frisk liten sönning ni här. Hallå, det här är Sandra Lyng och välkommen till podcasten Smält på tjukka. Lagd för att du ska føle lite mindre ensam i dina tankar runt graviditet och barsel. Den här episoden är sponsrad av Gjensidige. En spiseforstyrrelse kan handla mycket om kontroll och så det att ha kontroll över kroppen sin. Men när man blir gravid så mister man ju fullständigt den kontrollen. Lurer lite på vad som sker då. Och det ska vi idag snacka med Stine Bang Pedersen som har slitit med anorexia för och spiseförstyrrelse. Jag själv har ju haft både överspisningsproblem och bulimi. Och med oss har vi expert på det här temat, Bente som är fel. Tusen tack för att du kunde komma. Tack för att du blev invitert. Har du också barn? Ja. Eller? Ja. Har en dotter på 3 år. En dotter på 3 år. Och en liten på väg. Hur många veckor är det nu då? Det är väl cirka 19 nu, ja. Ja. Var det så spännande? Jag har då en på 7 och en på 4. Ja. Ja, 2 jenter. 2 jenter. Jag har en på... Ja, den är inte född än då. Ja. Uke 28 idag. Ja. Gå fort. Hva 3 grejer kan du säga om det, Stina? Har du 3 ting du bara... treng i en graviditet? Det er ganske likt for de begge. Det er gule epler. Ja. Så er det de her, kvalmearm på noen. Smart. Også, det hjelper. Enten placebo eller... ja, det hjelper. Ja. Ja, for det gjør det da, hvis det er placebo eller ikke. Ja. Og så er det klær som ikke strammer noen plasser som helst. Ja. Topp. Det är väldigt många också vill säga. En tid att vänta. Alltså det är ju ett vanskligt spörsmål, men jag måste liksom tänka lite tillbaka. Men jag tror liksom kokosbollen för mig var väldigt viktig, speciellt i första svangerskapet. Det är så denna stora lefsa. Ammeputten som jag också brukte när jag sov speciellt de sista månaderna. Och så var det självklart gravidbyxor. Ja. Det var ett mest god strikkeliv. Deilig. Hva er det rareste folk sier? Eller hva er, har du noen opplevelser? Har dere noen opplevelser på ting dere synes var litt ubehagelige som andre gjør mens man er gravid? Så jeg tror ikke jeg har noen spesielle opplevelser jeg kan huske akkurat nå, men jeg tenker jo at det som jeg synes er litt fascinerende, og for noen sikkert veldig plagsomt, er jo at fort så blir liksom kroppen din fort allemannseie. Det tenker jeg ofte er problematisk for oss og folk som har et ansiktsforhold til kroppen fra før av. Men jeg ser på det kanskje siden jeg jobber i dette feltet litt mer sånn at det er litt fascinerende at folk tror det. Ja, det er liksom både det at man kan ta på. Det er lov liksom en gang noen er gravid. Og så er det akkurat som folk har en slags følelse av at de, hvis du sier at du er gravid, så må de kommentere liksom om du har stor mage eller liten mage. De må liksom kommentere størrelsen. Men hva er greia med det? Det er så interessant, for jeg spør jo alle gjestene mine om det har vært gravid eller er gravid, og de sier det samme. Hva er greia med at man skal kommentere størrelsen? At det er greit, da? For sånn, det er jo ikke... Det er kanskje ikke så greit, da, men folk tenker at det er... Jeg synes ikke det er hyggelig. Jeg har ikke synes det er hyggelig, i hvert fall. Det virker som man bare skal ha noe å si, eller at de skal liksom... Ja. Det er bare blitt en greie at det er det man... Ja. Ja. Rett og slett. Det man kommenterer. Så, vi bare hopper rett inn, ja. Det temaet vi skal ha i dag. Så Bente, hva er en spiseforstyrrelse? Så en definisjon av det er jo en overopptatthet av mat, kropp og vekt. Og overopptatthet av betyr jo at det er veldig lite plass og tid til andre ting i livet enn tanker omkring mat og kropp. Vi har jo en del forskjellige kategorier av det. Hva vil du si er for eksempel anoreksi, som Stine har slitt med? Anoreksi er jo det mest sjeldne, egentlig. Men den forekommer jo den også. Den er jo preget av mye mer restriktiv
inntak av mat og lav vekt. Mm. En bulimi da, som jeg har hatt. Bulimi er jo... Definert. Kanskje har, det må vi finne ut av det på denne podcasten. Bulimi er, da er det at du også har episoder med overspising, eller også med renselse i etterkant. Renselse kan være alt fra oppkast til mye trening, eller andre typer midler da, som man kan bruke for å kvitte seg med det man har spist. Mm. Men det er at du spiser en overdreven stor mengde mat innenfor en viss tidsperiode. Mm. Og er overspising en egen psykisk... I europeiske diagnosesystemene så har det nå blitt, men den oversettelsen kommer ikke til Norge før om ganske lang tid. Mm. Men i det amerikanske så er det noe som heter binge eating. Yeah. Men overspisingslidelse er også noe som blir en europeisk diagnose nå, i disse dager. Ikke sant. Og innenfor, man har jo også ortoreksi, og det er mange man kan nevne, men det vi tenkte å ta for oss i dag er... Det som vi, som er både gjest Stine og jeg, har slitt med. Og det jeg har slitt med bulimi og overspising og Stine med anoreksi. Mm. Så vi tar for oss det i dag. For grunnen, kjære lyttere, at jeg ville lage en sånn her episode, er jo fordi at jeg har slitt selv og kjent på kroppen det her, som kan være et komplisert forhold til mat. Og kjente på det særlig da jeg ble gravid, og da ble jeg litt overrasket over. Jeg har vært åpen om det før og sa det i stad, men fra jeg var 13 til jeg var 20 og jeg ble innlagt da på psykiatrisk sykehus, så sleit jeg veldig med bulimi og overspising. Jeg taklet jo vanskelige situasjoner med mat, og det hele begynte jo med trøstespising på jenterommet, da jeg merket at appetitten var større enn magesekken, og eneste vei til at jeg kunne spise mer var å få det opp igjen. Så derfor så begynte jeg å kaste opp, og det ble en jævla rutine. En rutine som hvor hvert måltid ble en kamp. Jeg ble helt utslitt i kroppen og sliten i hodet. Senere så har jeg fått diagnosen bipolar lidelse, og med en tøff oppvekst i tillegg så ble jo det på en måte bare en måte å takle det på, kanskje at det er et resultat av det. Jeg anser meg jo egentlig som frisk på 10. året nå, og er kjempestolt av det. Men da jeg ble gravid, som jeg nevnte litt, så dukket jo de her spiseforstyrrende tankene opp igjen. Plutselig så ble kroppen forandret, og så måtte jeg jo slutte på den ene medisinen jeg gikk på, som heter Fontex, som jeg hadde fått da, og gått på i mange år. Og det som er med Fontex, det er at den for noen, eller den skal i hvert fall ta av litt av brodden av det største behovet for å overspise, og hjelpe mot folk som har overspisingsproblemer og bulimi, og hjelpe mot de dype depresjonene. Så uten jeg har medisin, så kommer jo trangen til å spise igjen, for å takle hormonene og det der at det er cold turkey av alle medisiner. Da ble jeg gravid på grunn av lidelsen min. Og det at kroppen forandrer seg så mye, som jeg hadde brukt mange år på å finne ut av og bli glad i sånn som den var, eller i hvert fall akseptere. Bli glad i kroppen min er fortsatt en prosess, men akseptere. Så jeg ble kjempeforvirret, og jeg ble sånn, er det her gravid cravings? Eller er spiseforstyrrelsen å komme tilbake igjen? Stine, nå skjønte du at du hadde en spiseforstyrrelse. Jeg tror det var sånn... rundt juletider i 2012, da hadde jeg slitt veldig mange år med angst for mye, mye forskjellig, som etter hvert gjorde at jeg ble mer sånn isolert, men jeg klarte ikke å være med på ting, og så følte jeg meg veldig sånn utilstrekkelig. Men jeg følte samtidig at det var ingen som skjønte at jeg på en måte sleit med noe. Så det var en slags bevisst strategi at jeg ville gå ned i vekt for at folk skulle på en måte se meg, eller se at jeg sleit. Så jeg gjorde det ganske sånn, jeg hadde en sånn app og førte ned og gikk og ja, telte kalorier og telte alt mulig. Og klarte selvfølgelig å gå ned, eller jeg klarte å gå ned masse i vekt. Og fikk alle de reaksjonene som jeg ville ha, og det ble satt i gang.
tiltak med en gang da, når jeg var veldig undervektig, da ble det liksom psykolog og lege, og alle ble veldig urolig. Og så innså vel etter hvert også at det her var ikke noe jeg bare kunne... Jeg kunne ikke bare slutte. Jeg var helt sånn fanget i bare masse tall, og måtte gå, og måtte ut, og ble sur hvis det ble endring i planer, eller hvis jeg ikke fikk gått, eller hvis jeg måtte spise noe annet. Så da skjønte jeg vel at nå er det ikke jeg som styrer lenger. Da var det ikke bare å gå tilbake på. Nei. Det glad jeg er. Jeg blir litt rørt. Jeg kjenner jo Stine, og jeg er veldig glad i det. Så det er jo vondt å høre. Men da beskriver du, Stine, at liksom fra egentlig å oppleve at du styrer en god del og har på et eller annet vis en opplevelse av kontroll, til å bli styrt da. Og det ville du spurt meg, liksom, hva er en spiseforstyrrelse? Det er vel der det er ofte en sånn switch fra hvor lidelsen på en måte trer fram da. At det blir jo vondt å kjenne at man ikke lenger styrer sitt eget liv, men at det er noe annet som styrer det. Ja. Da er det ikke bare å, sånn som mange kan si, som ikke vet noen ting om det, er det ikke bare å spise. For jeg tenkte jo først sånn, jeg har jo ikke anoreksi, jeg slanker meg jo for liksom, skal ha en reaksjon og sånn. Folk kan godt tro at jeg har anoreksi, men jeg har jo ikke det. Og så plutselig så hadde jeg det. Ja. Var du fanget inn i det, jeg vet du kaller det detaljhelvete? Ja. Kunne jeg ikke bare slutte. Da hadde det gått for langt. Ja. Så hva tenkte du da når du så en positiv graviditetstest første gang? Var det lenge etter? Det var ikke lenge etter, så det jeg tenkte var at det var alt for tidlig. Det halvåret før hadde jeg brukt på å legge på meg igjen og gå til næringsfysiolog, psykolog, slutte i studiene mine for å bli frisk. Oi. Med en motivasjon om at jeg ville bli mor. Det var en av motivasjonene mine. Var du der at du hadde mistet mensen, og du var så underernært? Mensen da er det jo vanskelig å bli gravid i den perioden i hvert fall. Ja, så det var liksom et mål. Jeg skulle ha tilbake mensen, og så skulle jeg bli... Så jeg hadde fått tilbake mensen 3 måneder tidligere, og hadde liksom snakket med næringsfysiologen min. Hun sa, det kommer sikkert å ta et par år før kroppen din liksom er klar for å bli gravid, og jeg tenkte sånn, ja, men det er jo egentlig perfekt. Ja. Da kan jeg jo, for jeg hadde jo gått opp i vekt, men jeg var jo ikke frisk, så det var bare første delen var jo... Er det ikke interessant at mennesker rundt deg kan tenke at man er frisk bare fordi at man har gått opp i vekt, da? Ja, og tydeligvis kroppen min trodde også det, for den ble jo gravid veldig fort, så da... Jeg ble ganske sjokkert. Følte ikke du var klar for det, da? Nei. Nei. Egentlig ikke. Altså, det var jo... Jeg ville det jo, så jeg ble jo glad, men jeg ble jo også veldig redd, fordi at var jo ikke, jeg følte jo ikke at jeg var frisk nok til det, egentlig. Da har du gått lenge og kontrollert hvordan vekta skal være, og så blir du gravid, og da er jo ikke det vits i det hele tatt. Nei. Hvordan føltes det? Jeg prøvde jo først. Og jeg fortsatte jo og søkte jo mye rundt og prøvde å lese meg opp på liksom, hvor mye kalorier ekstra skal man spise når man er gravid, hvor mye skal man gå opp i vekt. Og så var det jo, denne tiden var det jo veldig sånn, den der trenden med at man skal ha liten mage, og man skal føde små barn. Det ble jo ropt varsku mot det, men man blir jo påvirket. Så jeg prøvde jo først å skulle liksom kontrollere. Men jeg forstod jo ganske fort at det kunne jeg ikke noe lenger. Så, ja. Så det var også noe jeg måtte, på en måte lære meg å godta. At jeg bare lever. Og jeg er jo ikke spesielt høy, og har ikke så lang overkropp. Så det er jo sånn, en plass må ungen være. Ja. Så jeg fikk jo stor mage. Du klarte det å legge noen av de tankene til siden da, når du skjønte at det er et barn som vokser inn i det. Det ble litt lettere når jeg fikk så stor mage at jeg så gravid ut. For da følte jeg liksom at, ja, nå ser folk at jeg er jo gravid, så det er jo derfor. At man ikke har lagt hos seg. Men jeg klarte ikke å legge det vekk. Nei, det gjorde jeg ikke. For, det er jo en myte som lever ganske mye i dag også, at man blir frisk av en spiseforstyrrelse hvis man blir gravid.
Men det er en myte. Det er liksom viktig å tenke at liksom, det er veldig få som utgangspunktet har strevd med, som liksom, det er det som gjør at du blir frisk. Jeg tenker du sier kontroll, men det er veldig mye ting som både helsestasjoner, men også samfunnet der ute, også påfører oss i form av kontroll under svangerskap, da, hvor mye man bør gå opp, hvor mye man skal gå opp, hvordan magen skal vokse, hvordan fosteret skal vokse. Altså, så man kan jo tenke at liksom, litt av kontrollen også flyttes over på liksom, den biten, og ikke minst skam og skyld, altså, for at barnet kanskje ikke går opp nok, og så videre. Altså, vekten er jo noe som blir et veldig stort fokus på når man er gravid, og også ikke minst i forhold til barnet. Ja, for man blir jo veid. Ja. Helt inn. Og så føler jeg at det er mye mer fokus på at du skal ikke gå for mye opp enn... For jeg sa jo fra at jeg sleit, og gikk jo kanskje, eller jeg gikk jo ikke opp like mye som det var anbefalt, men det var ingen som liksom reagerte på det. Selv om jeg sa at det er vanskelig, ting er litt vanskelig, så var det liksom, men du går jo opp liksom, så da, det viktigste var liksom at jeg ikke skulle gå opp for mye. Det virket som det de fokuserte mest på. Ja, for jeg har jo 2,5 måneder igjen, og ifølge en sånn statistikk som jeg leste, så står det at som normalvektig burde du gå opp i mellom 12 og 16 kilo, og det er vanlig. Ja. Men her er jeg ikke ferdig en gang, og jeg har allerede gått opp 20. Og sånne statistikker er jo kanskje for at det er jo så individuelt også. Og da føler jo jeg, oi, jeg er stor da, og unormal, og har jeg spist for mye? Og da kommer jo kanskje det, det er jo ikke rart at de tankene da kommer. Det kan ikke være utfordrende for et foster når mammaen er syk. Ja, det finnes jo mange forskjellige former å være syk på, da. Men, hvis man har anoreksi, eller i Stines situasjon, akkurat man, på det her spørsmålet. Man ser jo på studier at det er risikoer for tidlig fødsel. Det er risikoer for lav vekt på fosteret. Altså, sånn, disse type tingene vet man jo at kan liksom være en risiko- og utløsende faktor for tidlig fødsel. For lav vekt på fosteret. Og noe av det som er risikabelt, også med tanke på at manglende vektoppgang under svangerskapet, er liksom tiden etterpå. Man blir mer sårbar, for kroppen er ikke like godt rustet. Kan det skje at barnet ikke får nok næring, eller tar den uansett det den trenger? Ja, den tar jo ikke helt den trenger til slutt, da, siden det er ofte lavere vekt, hvis mor ikke har klart å liksom få på seg nok. Men mor er nok også mer utsatt for eksempel fødselsdepresjon, også ved lavere vekt. Altså, det er viktig å ikke bagatellisere, tenker jeg, som helsehjelp. Som både fastlege og som helsesøster og jordmor, ikke bagatelliserer problemet, for folk blir ikke friske av det, selv om man er blitt gravid. Og man trenger egentlig, bør egentlig få dobbelt oppfølging, være opptatt av at liksom det blir et samarbeidsprosjekt da, med, den, med mammaen, om at man skal liksom på et eller annet vis få til dette trygge, tenker jeg. Jeg tenker jo at som gravid så trenger man jo mye trygghet uansett, med eller uten problemer. Men jeg tror at man skal også trygge en del på ting, at man kan noe om dette her, og siden man kan noe om det, så kan man også hjelpe til med liksom å forebygge litt. Ja. Men hva med i min situasjon da, som har kanskje brukt mat, da jeg sluttet på medisiner, så merket jeg at jeg har brukt mat som selvmedisinering. Jeg har trøstespist, jeg har spist for mye, jeg har overspist og spist usunt. Jeg har gått litt tilbake til et sånt mønster som jeg hadde fra før jeg fikk hjelp. Er det også utfordring for et foster? For her snakket vi først om det, hvis det ikke får nok næring. Kan det få for mye? Kan det få enten diabetes eller bli for stort? Altså, ja, igjen så er det jo alltid farlig å vise til statistikk og forskning. Ja. Men det er klart at det er jo større fare for diabetes. Derfor vil man tenke at oppfølging er viktig. Ja. Og det er vel også noe av det som man har blitt mer opptatt av å følge med på enn lav vekt. Jeg tenker jo at det er ikke så veldig underlig at liksom, har man reagert med mat før, så begynner man med det under svangerskapet. Og mat er jo noe vi alle bruker. Altså, mat er jo emosjonelt. Ja. Så den er på en måte... Det er så veldig vanskelig med mat, fordi det er noe du må ha flere ganger om dagen. Men det blir jo som et rusmiddel. Det er jo en forfatter akkurat nå står og sier for meg, som sier at mat er magetrøst, derfor trenger vi så mye av det. Ja, det blir litt sånn. Ja. Man fyller på, ikke sant? Og så blir det ikke klamanikert å stoppe det. Ja, så kan det lindre litt grann. Altså. Ja, det er ganske... Men hva vi med... Jeg tenker sånn, jeg jobber veldig hardt selv for å, både for å spise noe og for å gå opp i vekt.
Så jeg føler at det kanskje det aller største problemet var at jeg hadde så mye stress inni meg, eller at det var så mye tanker og, rundt alt som skjedde. Om det kan påvirke fosteret negativt. Det tror jeg ikke man skal bekymre seg for. Altså, det er jo alltid en fare for å putte på mer ting man kan bekymre seg for. Ja. Men jeg tror at noe av det som en mor trenger, da, og en som er gravid også trenger, er nettopp det å få hjelp til å senke litt denne selvkritikken. Mm. Og alle disse bekymringene man går rundt med, som er dårlig samvittighet og frykten for å ikke være god nok og ikke være perfekt nok, og så videre. Mm. Og i tillegg til det så tror jeg det er også viktig å jobbe med og gjøre noe med denne perfeksjonismen. Mm. Altså, ting skal være så perfekt hele tiden. Mm. Altså, det er veldig godt å kunne heller lene seg på det som det er good enough, altså at ting skal være godt nok. Mm. Og det er, liksom, det er, også, det er ingen, ja, det er som ingen som sier at liksom, det perfekte svangerskapet ser slik ut. Nei. Det fødes i dag veldig, veldig mange friske barn. Mm. Og vi har et veldig godt apparat som kan ta imot det meste. Mm. Jeg tenker at det er mer liksom, å senke all den frykten og angsten, mer enn å på en måte putte på flere råd og anbefalinger at sånn skal du gjøre og sånn skal du ikke gjøre det, for da er vi jo inne i det samme, tenker jeg. Mm. Hva hvis en har sletet for lenge siden med spiseforstyrrelse på en eller annen måte, og så blir man gravid? Jeg har jo hørt at man kan få de tankene tilbake. Jeg har kjent på det selv, og man kan få tanker fra barndommen tilbake. Det kommer så mye følelser og sårbarhet rundt en graviditet. Er noe dere ser, eller som du har sett som psykolog, at er det vanlig at det kommer tilbake? Ja, jeg tenker at det er jo en livsendring da, som ofte gjør at man begynner å se ting i mer perspektiv. Ja. Og så er man jo også mer sårbar, også liksom, rent fysiologisk, i en sånn periode hvor man er gravid. Så jeg tenker at ja, det er ikke så unaturlig. Og det kan være rett å liksom tenke at det kan være å ikke snakke med noen andre om. Mm. Men man begynner ofte å se sitt eget liv litt i et annet perspektiv, og noen ting tenker man at sånn skal jeg i hvert fall ikke gjøre, andre ting tenker man at det skal jeg gjøre. Mm. Men det er jo, tenker jeg, litt sunt da. Mm. Men det kan jo fort også bli vondt hvis man tenker, man kverner seg inn i det alene. Ja, for jeg blir så forvirret. Er det her, når jeg kjenner en sånn ekstrem følelse for at jeg må ha en kanelsnur, for eksempel, for det er min greie, eller en softis. Og det var jo noe jeg brukte å overspise på før og kaste opp. Ja. Men, og det er det eneste jeg har lyst på nå. Men jeg ser på det utad, så sier jeg, ja, det er min craving, softies og kanelsnur, og det, sånn er det. Men kanskje det rett og slett er fortsatt syk, da? Eller har kommet dit igjen? Jeg blir kjempeforvirret av det, for at det blir så vanskelig å definere om jeg trenger hjelp, mer hjelp, liksom. Ja, altså det har man jo, det er jo vanskelig å si. Ja, ja. Men samtidig så tenker jeg at det er noe med hva slags type assosiasjoner man har da, til kanelsnur for eksempel. Ja. Så kan man begynne fort å forveksle det med noe sykelig. Ja. Men det er jo normalt å ha cravings. Ja, for man får jo mer sukkersug, rett og slett, under en graviditet. Men det ser vi også at en del som har strevd med spiseforstyrrelse på en eller annen måte, og blir gravid, kan man også se at, eller man har en spiseforstyrrelse og blir gravid, det er også en mulighet. Mm. Så kan man jo se at en del personer også vil tenke at det blir en type frisone i en periode under svangerskapet, at da kan man også begynne å tillate seg disse tingene man tidligere ikke har kunnet tillate seg utenom, for eksempel når man har overspist, eller som man aldri ville ha tillatt seg, men man har hatt veldig lyst på. Mm. Så noen kan også bruke liksom, disse 9 månedene til sånn type frisone, men vi ser jo at det er da man går veldig opp i vekt, sånn som jeg har gjort da. Men sannsynligheten da for at det blir en symptomforverring etterkant av svangerskap er jo høy. Dette er jo en svensk studie som for eksempel viser at ganske høy forekomst av spiseforstyrrelser i barselperioden. Altså en svensk studie fra Stockholm. 12% tror jeg det viser. 5% under svangerskapet, 12% etterpå. Så liksom, man er jo en veldig risikosone akkurat den tiden etterpå. Og det kan jo være sikkert tusenvis av grunner. Men jeg tror også en del av den at du har gitt deg selv muligheten til å ta deg fri, har du kanskje også gjort ved at du vet at du har en plan. Ikke sant. Så det er mange som har en plan for hvordan man skal kvitte seg med de kiloene igjen. Mm. Og så er man inne da. Åh, skummelt. Jeg vil jo fort kalle det kontrolltap, men ja. Hvis man er lei seg da, det kommer jo til det samme. Hvis man gråter lett,
det da depression eller det här hormon? Alltså det här det kan ju säkert inte du svara på som bara ett sån enkelt spörsmål säkert. Men det är ju så förvirrande att veta. Borde nog ta tak och prata med någon eller eller är det helt normalt? För det är det väl också. Jeg tror som jeg vil, både om det depression eller dette med mat, så vil man jo tenke at noe av omfang og tiden det tar vil jo være med på å si noe om hvor problematisk det er. Mm. Man skal ikke gjøre alt til et problem eller til noe sykt. Nei. Men det er jo litt hvordan man selv opplever at man blir rammet av det. Hvor mye føler man at man blir styrt av dette? Litt sånn som du sier, Stine, at fra å styre det selv så blir du styrt. Og der er det jo veldig mange beretninger på at folk kan liksom fortelle når liksom forskjellen skjer. Mm. Så jeg tenker at... Det er jo ikke et enkelt svar på det, men... Nei, det finnes det jo ikke. Nei. Stine, vi kjenner jo hverandre, så derfor så spør jeg det spørsmålet jeg vet, som er... For da du ble gravid første gang, så sendte du en lang SMS til venninnene dine. Kan du fortelle litt om det? Det var jo som sagt... ble tatt litt på senga selv av at det gikk så fort før jeg ble gravid. Og så kom liksom skammen over å være syk og bli gravid. Og tanken om at folk kom til å dømme meg fordi at hvordan skal liksom en som ikke har klart å ta vare på seg selv kunne ta vare på et barn? Er ikke det helt forferdelig dårlig gjort mot det her barnet? Så sendte jeg en sånn tellesmelding til mine nærmeste Tromsø-venninne der jeg ville liksom fortelle dem at det her var jo etter jeg hadde vært gravid en stund da, men jeg skulle fortelle dem at jeg var blitt gravid da og var veldig sånn ja vet at det er tidlig jeg vet at jeg har vært syk, men jeg håper at dere synes at det liksom er gledelige nyheter og at dere ikke tenker liksom noe, at dere ikke dømmer meg, eller at dere ikke tenker at jeg kommer til å være en dårlig mor, siden jeg har vært så syk. Så du unnskylder deg for å være gravid? Ja. Så trist at du følte at du måtte det, da. For det var vel, hvordan reagerte venninene dine? Med glede, ja, og de syntes det var fantastisk, og bare, og de skrev i hvert fall, hva du snakker om. Ja, jeg kan jo bekrefte at du er supermor til her mine, som min forlover er jo gudfar til. Og hun er en nydelig jente med egne meninger. Helt herlig. Men det er jo også, liksom, jeg tenker, den voldsomme selvkritikken, eller skam, som du sier, eller skyld. Det er ofte vanskelig å tenke at liksom, selv om man er så fylt av det selv, så betyr ikke det nødvendigvis at alle andre tenker det samme. Ja. Det skille mellom hva man har inne seg og hva som andre tenker, er ikke alltid så enkelt å holde oppe. Så det var vel det jeg oppdaget, at det her var min, det var jeg som dømte meg selv. Du bare trodde det. Jeg tenkte at det var det første. Da må jo andre tenke sånn også, for sånn tenker jeg. Ja. Ja. Og sånn tenker ikke jeg om deg, og sånn tenker ikke jeg om andre som er gravid, men sånn tenker folk om meg. Du tenker sånn, nesten. Ja, ikke sant? Ja, ikke sant? Ja, det var... Så hvis man har en spiseforstyrrelse da, venter, er man en dårligere mor? Nei. Men det kan jo være at du har litt vanskelig, altså jeg sa jo i sted, definisjonen er overopptatthet av mat, kropp og vekt. Det er klart at det begrenser seg hva du har plass til i hodet ditt, og jeg tenker at når man får et barn ut i verden, og også eventuelt med en far da, eller en mor ved siden av, et partnerskap, så er det veldig mange flere som skal på en måte også få noen plass. Og det er ofte en utfordring. Altså, hvordan få dette til å liksom kunne bli, ta mindre plass, sånn at du kan få mer plass til noe annet i livet. Og det er en utfordring i all slags behandling og hjelp av spiseforstyrrelser. Og jeg tenker at liksom, en definisjon av å være frisk er at noe annet er viktigere enn dette med maten og kroppen. Så det er en del vi ønsker på en måte å oppfordre oss og hjelpe til, det er jo nettopp å hele tiden ha et fokus på også dette ønsket om å ville bli en god mor. God nok mor, vil jeg si. God nok mor. Og spille også på det for å skulle kunne endre noe som egentlig er litt plagsomt. Både for en selv, men også blir plagsomt fort for omgivelsen da.
Så jeg tenker at det er viktig liksom å ta ned alle disse tabuene og senke terskelen for å ta imot hjelp, sånn at ikke skammen liksom, gjør at man skal liksom klare alt på egen hånd. Ikke lukker andre ute. Jeg la ut på Instagram at vi skulle snakke om det temaet i dag, og det var noen som lurte på kan det være vanskelig hvis man er veldig tynn, hvis man har slanket seg og har anoreksia, kan det være vanskeligere å gå gravid, og i hvert fall det å føde? Kan det bli det vondere og vanskeligere? Det har ikke jeg så mye forskning på, men det er mer risikoer knyttet til. Ja, ikke sant? Fordi... Men har man blitt gravid, så er det på en eller annen måte man, en kropp som har vært i stand til å bli det. Bli det i hvert fall. For mange med alvorlig spiseforstyrrelse mister jo menstruasjon. Og organene kan begynne å svikte hvis man, ikke, hvis man er veldig underernært. Kan det være, jeg vet jo svaret på det, men det er jo greit å stille. Kan det være vanskelig å få barn hvis man er syk? Ja, altså, men det... Man har, hvis man har hatt en spiseforstyrrelse og er frisk av den, altså det vil si en normalvekt, og har hatt menstruasjon i en periode, du hadde 3 måneder, noen andre må ha det noe lenger, så er det ingen forskning som viser at den kvinnen har en reduksjon i den enden å bli gravid. Nei. Det er bare i den perioden der de for eksempel ikke har menstruasjon. Da bør man ikke bli gravid, fordi da har man ikke østrogentilskudd. For kroppen kan sprette tilbake igjen og fikse seg selv. Det kan den, det som er fint. Det er så fantastisk med den. Hvor kan man spørre om hjelp? Har du noen gode tips til? I forhold til hvis man merker at man har det, som du sier, litt over... anstrengt forhold til mat er enkelt og greit, og du ser at det tar litt over hverdagen. Altså, man kan jo si fra til venner først, eller man kan ta, det er avhengig litt av alder, men jeg vil jo tenke at liksom en vanlig fastlege er jo også en person man ofte går litt regelmessig til, og som kan henvise deg videre til psykiatrisk avdeling, eller altså til en type poliklinisk oppfølging, til samtale eller til psykolog. Men jeg vil jo tenke at liksom under svangerskap og i tiden etterpå i barselperioden, så er jo helsestasjonen en veldig viktig sted. Følte du at du fikk god oppfølging? Ja, det gjorde jeg veldig. Ja. Jeg var jo... Fikk du ekstra oppfølging på grunn av det? Jeg snakket jo med både jordmor og lege. De ble satt meg i kontakt med Ullevål-team. Jeg fødde på Ullevål da, som består av jordmødre og en sosionom, er det vel. Oi, så bra. Som da var med opp til... Så det finnes sånne tiltak, ja. Ullevål-teamet, eller... Så de skal ha kontakt med nå også. Ja. På grunn av både angst og spiseforstyrrelse, at de la litt til rette for hvordan jeg trenger å ha det. Å, så bra. Og i tillegg til det, siden jeg allerede var i psykiatrien, så ble jeg automatisk henvist til BUP, jeg og samboeren min, der vi var i samtaler både før og etter fødsel, og der de konkluderte med at de var ikke noe bekymret for oss. Det så ut som vi kom til å klare oss helt fint som foreldre. Og det var jo en kjempefin beskjed å få. Ja. BUP er altså barne- og ungdomspsykiatrisk. Ja. Så jeg følte at jeg ble fulgt opp ekstra. Hvilken type hensyn tok de? For eksempel når du kom og skulle føde, og du sier at du hadde og de visste at du hadde angst. Ikke noen veldig spesifikke, men det de gjorde da var at de tok meg inn med en gang. Jeg var jo egentlig veldig tidlig ute. Ja. Vanlig, eller jeg ble allerede sendt hjem et par ganger for at jeg var ikke kommet langt nok i fødselen. Men de tok meg mye tidligere inn enn de ville gjort. Og liksom, selv om det var fullt på fødeavdelingen, altså ordnet de et rom til meg og tok meg tidligere inn i stedet for å sende meg hjem for tredje gang. Så bra da, at du følte at du ble hørt. Og vi er jo heldige som bor i Norge, veldig. Som har de her mulighetene. Kjempeheldig. Veldig. Jeg var et spørsmål som jeg også har fått igjennom Instagram. Hvordan, hvis man, som jeg har følt på selv, jeg la jo ut et innlegg om det for en stund siden, hvor jeg skrev at jeg var ganske lei av å få de her kommentarene på hvor stor jeg har blitt. Nå, jeg vet selv at jeg har blitt stor. Jeg har jo et speil hjemme, og jeg føler på det hver dag, og det er
vanskelig, og mat vanskelig, og da få kommentarer på den magen, at her må det være tvillinger, eller flere, og, eller du jo fødeklar, helt fra bare jeg var 3 måneder på vei. Mm. Har du noen tips, Bente, etter hvordan man skal takle de kommentarene? Så at det høres alltid enkelt ut med tips, da. Så, men ja. Jeg tenker at det er... Hva vil du prøve å tenke, da? Ja, det er jo vanskelig å skjerme seg helt fra det. Ja. Fordi det blir... Folk tror, som sagt, at de har på en måte rett til å kunne kommentere på det. Mm. Så det er noe med dette med å tenke at... Prøve å si til seg selv, da, at... en kommentar ikke skal bety for mye. Mm. Og senke litt den egne selvkritikken og uroen for liksom, hvordan man ser ut, og hvordan man ser ut for folk der ute. Mm. Men det blir fort gjort å ta kommentarer også veldig negativt. Mm. Også er det ikke sikkert at det er ment sånn her. Nei. Stort sett ikke. Oftest er det jo ikke det. Stort sett ikke. Men, det er for folk man å si sånn som det er, ja. Stine. Så dette vil jeg tenke at liksom... Noe av det kan jo være å begrense litt sånn aktivitet i forhold til sosiale medier, for eksempel. Hva ser man på? Hva ser man etter? Mm. Det andre er jo hvordan man selv forsøker å snakke til seg selv i forhold til å senke litt skuldrene og tenke at en kropp er en kropp, og det er ikke noe fasit på hvordan en gravid mage skal se ut, for eksempel. Mm. Det finnes akkurat som alle andre kropper, så finnes også en gravid mage ut som i veldig mange størrelser og fasonger. Ja. Mm. Det synes jeg var godt tips, hvis man kan si det. Det var det jeg fokuserte mye på, i hvert fall. Prøv det selv, og tenke sånn, de skal bare ha noe å si. Det, altså, de mener ingenting. De vil bare finne på noe, sånn, en tilbakemelding. Og folk kan si mye rart. Det var en nå, der jeg jobber nå, så måtte jeg sykemelde meg noen uker på grunn av kvalme, svangerskapskvalme. Og da var det en av de som er liksom fast innom der, som... som sa til meg, for han fikk nyss om at jeg var gravid, så sa han sånn, ja, nei, gratulerer da, men det er jo fortsatt tidlig da, så det er jo ikke sikkert det blir noe av. Hæ? Og det var, altså, det var bare noe han tenkte i hodet sitt, som han sa til meg, var sånn, så kanskje han tenker at det er kompliment, mens han, ikke sant, mens for deg så kan det forbindes med det er ikke noe å være så, kanskje han tenkte at han syntes synd i meg for jeg var kvalm, eller jeg vet ikke, men det kan jo hende du mistet, så da slapp du liksom, og det var jo helt forferdelig. Herregud, det er det drøyeste jeg har hørt noen gang. Herregud. Nei, altså, det der er ikke greit. Det der er ikke greit. Men du, Stine, du har hatt så lenge vondt med det her. Mm. Og kroppen din har vært igjennom mye på grunn av det. Mm. Nå har du blitt gravid for andre gang. Mm. Og det må jo være det største sunnhetstegnet, i hvert fall for kroppen din. Er ikke du litt sånn stolt av det? Ja, jeg er stolt og veldig fascinert over hva liksom... jeg vil jo fortsatt ikke definere meg som frisk fra tanker, og har fortsatt mye tvang og sånn, men jeg klarer å holde den normale vekta og liksom gi kroppen mat. Så det er jo fascinerende hvor bra kroppen fungerer bare ved å gjøre det. Jeg fødde jo mitt første barn, hun var helt... normalvekt, jeg hadde masse melk og amma i over et år, og alt bare funket veldig bra, selv om jeg sleit med tanker. Så, og du er en nydelig mor for henne, og hun er lykkelig. Mm. Og det her er jo vi snakket om privat, at det hjelper jo veldig for det å bli mor. Man skal ikke si at man er frisk, fordi man blir veldig langt ifra. Men for det var jo det noe positivt som skjedde, vet jeg. For meg var det det. Jeg fikk jo flyttet fokuset over på et annet menneske og hennes behov, og satt liksom meg selv til side. Og det sier samboeren min også, at den der første tiden var veldig... Da så han en endring på meg, fordi at da var jeg så oppe i henne. Og så ble hun eldre, og så går man litt sånn... Begynner å slite litt igjen, men det var veldig positivt det med å... Det med å ta vare på henne, ja. Og nå kommer det en ny baby. Mm. Lykke til med det, altså. Masse lykke til. Tusen takk. Er det noe du vil si før vi avslutter, Bente? Det er sånne enkle, korte tips. Altså, ikke bagatellisere. Og det gjelder også for den enkelte som er gravid, men også systemet rundt. Mm. Aktiver og sette i gang nettverk rundt. Altså, ha støtte. Mm. Og ta imot hjelp. Mm. Ja. Og du er ikke alene, og det ikke alene.
kan jeg og Stine i hvert fall være et eksempel på. Mm. Ja. Tusen takk for at dere kom og dere delte, og for veldig gode innspill fra en som kan om det. Det var veldig deilig å ha det her, Bente. Takk skal du ha. Takk for å bli invitert. Visste du at spedbarnsforsikring hos Gjensidige er helt gratis og uforpliktende? Jeg har det, og det får meg til å føle meg tryggere. Jeg har da tilgang til en barne- og ungdomstelefon som er åpent alle døgnets tider. Hit kan jeg ringe om jeg plages med amming, eller om jeg føler at barnet mitt har kolikk. Hvis jeg vil snakke om oppdragelse, eller bare hvordan jeg har det rett og slett som nybakt mor. Barne- og ungdomstelefon er åpent når legekontoret har stengt, og når du rider i håret og ikke skjønner hvorfor ikke ungen din får sove. De som svarer på telefonen har minst 3 år helsefaglig utdannelse, og utifra denne samtalen kan jeg deretter få en gratis samtale med en barnelege, en barnepsykolog, helsesøster eller sosionom. Tenåringer som er forsikret hos Gjensidige kan også bruke denne tjenesten. Det er jo ikke alt som er like lett å snakke med mamma og pappa om, som for eksempel pubertet eller seksualitet. Gå inn på gjensidige.no/spedbarnsforsikring og les mer der.